Jeg heter Shahare, for dere som ikke kjenner meg. Jeg tenkte jeg skal snakke litt om Firebase i dag. Bare litt sånn agenda. Tenkte jeg begynne med å introdusere hva Firebase er, for det ikke sikkert at det alle som kjenner til Firebase. Og så tenkte jeg snakke litt om ulike tjenester Firebase tilbyr, og hvordan det kan hjelpe deg med å øke produktivitet. Jeg kommer til å kjøre en demo underveis. Det blir ikke noe live-koding, men jeg kommer til å vise noe kode og vise Firebase og ja, litt av hvert. Men aller først så tenkte jeg at ja, jeg har jo laget en liten løsning da, der dere kan gå inn. Og så er jo det en løsning front en applikasjon som bruker diverse tjenester på Firebase. Jeg lar den stå oppe i... Ja. Går jeg inn her nå, så vil jeg møte på en applikasjon hvor jeg har kalt den for JVote. Jeg kommer ikke på et bedre navn, men jeg har muligheten til å registrere meg eller logge meg inn her. Går jeg inn på login-siden, så kan jeg skrive inn et brukernavn og passord, eller så kan jeg logge inn med en Google-konto, og på registrer så har jeg lagt inn noen frifelter og litt av hvert. Og logger jeg nå inn med Google, så kan jeg velge hvilken Google-konto jeg ønsker å logge inn med, etterfølgt av hei. Og så ser dere at det skjer ting her da, og det er jo litt av greia med Firebase og en av tjenestene jeg har tatt i bruk. Det er tilbyr på real-time oppdateringer. Yes, i tillegg til det så er det en bitteliten chat her for dere som ønsker å chatte med hverandre. Den er anonym, så jeg vet ikke om det blir litt dårlig. Men tilbake til presentasjonen. Så hva er Firebase? Jeg gikk inn på Firebase sine sider og kopierte egentlig teksten derfra, men la oss se på en måte dere skal få 10 sekunder til å lese det, og så går jeg videre. Jeg gikk også til ChatGPT og spurte om den kunne hjelpe meg med å forklare hva Firebase er fra et sånn 5-åringsperspektiv da. Firebase is like a big toolbox that helps grown-ups make really cool computer games and websites. It has special magic tools inside to make it easy for them to add fun things like pictures, videos and ways for people to talk to each other. Firebase is like a big helper to make the grown-ups jobs easier and fun. Så Firebase, kort sagt, er jo en back-end as a service tjeneste. De tilbyr mange ulike typer tjenester som du kan ta i bruk i din front-end-applikasjon. Så bare for å gå gjennom, hva skal man si, historien da. Du har en klientapplikasjon, og så har du som regel en server som kjører en back-end-applikasjon, og så er du nødt til å drifte noe infrastruktur selv. Det er jo mange som fortsatt har det i dag, men de fleste har jo gått over til en sånn type arkitektur. Du har fortsatt en front-end-applikasjon som du koder selv, og så har du back-end-applikasjoner, men de deployes til en skyleverandør. Så er det jo litt opp til deg da, om du velger å liksom konfigurere litt på infrastrukturen selv, eller om du bare lar alt skje automatisk da. Det Firebase her, det er jo at du... Firebase er jo en tjeneste Google kjøpte opp for 10 år siden, og så har de bygd videre på det. Men kort sagt så er det en back-end as a service, det ligger på Google Cloud-plattform. Og det eneste du trenger å ta i bruk, det er en SDK, Software Development Kit, i din front-end-applikasjon. Og så kan du ta i bruk tjenester i Firebase. De har mange ulike typer tjenester, som de skiller på Build, Release and Monitor and Engage. Så Build er jo type tjenester du ønsker å bruke dersom du ønsker å utvikle noe da. Så da har du jo alt fra autentisering til en databaseløsning og hosting eller filagringsområde. Du har noe som heter Release and Monitor, dersom du ønsker å monitorere din applikasjon og se på en måte hvordan den oppfører seg under produksjon da. Litt menn til mobilapplikasjoner, men også noe som er targetet mot webapplikasjoner som
vet du hva? Alt dette egentlig ment til mobil utenom remote config. Da. Den kan, jeg glemte å si at Firebase jo egentlig ment til mobile og webapplikasjoner. Så du kan skrive webapplikasjoner med JavaScript eller TypeScript, eller så har du jo mobil enheter som applikasjon som iOS og Android føtter. Og jeg tror de også støtter Unity nå. Og så har du jo litt sånn engage-kategorien da, som går på å samle litt informasjon og kjøre litt AB-testing og se på en måte hvordan en applikasjon brukes under produksjon da, sånn at du kan samle litt metrikker og finne ut av om man er på riktig spor eller ikke. Og til slutt så har du jo ja, Google Analytics da, som egentlig henger litt sammen med Engage, men de valgte ikke å inkludere den under Engage-kategorien da. Hvordan kan du da øke produktiviteten din med Firebase? Så tenkte jeg å... Jeg har jo på en måte prøvd å skille fra to perspektiver, da, som en webutvikler og som en app-utvikler. Men ofte så er det slik at som en webutvikler så trenger du å lage noe. Du trenger en autentiseringsløsning, og så trenger du kanskje et sted hvor du kan lagre litt informasjon. Kanskje du ønsker å trigge noen backend-funksjoner. Så Firebase har jo noe som heter Authentication, en innebygd autentiseringsløsning som kan integreres med en applikasjon. Før jeg går litt videre inn på denne, da, så tenkte jeg å egentlig vise dere hvordan den konsolen til Firebase ser ut. Den er veldig enkel. Du går inn på console.firebase.google.com. Og her har du et sett med ulike prosjekter jeg har. Da. Men hvis dere ønsker å lage et nytt prosjekt, så trykker dere på Add Project. Et eller annet navn. Continue. Og så litt sånn opp til deg om du har lyst til å aktivere Google Analytics eller ikke. Jeg bruker ikke det i denne presentasjonen her, så jeg kommer ikke til å ja, ta det i bruk. Og så tar det ja, 30 sekunder sånn cirka før prosjektet opprettes og ting... Ja, nå prosjektet klart. Da kommer jeg inn til denne dashboard-løsningen. Hvor du på en måte ser litt ulike ting. Da. Du har Build, som har en del ulike tjenester. Du har Release and Monitor med ulike tjenester, og så videre. Hvis du ønsker å ta det i bruk i din klientapplikasjon, det du må gjøre er å gå inn på Project Settings. Så går du ned her, og så kan du legge til en applikasjon. I mitt tilfelle så har jeg en webapplikasjon. Gir den et kallenavn, set up Firebase Hosting, og så registrerer du appen. Fordi det du får da, det er en config-fil. Og en fremgangsmåte på hvordan du kan initialisere start up Firebase i din applikasjon. Så den viktigste informasjonen, den config-en du ønsker, det er jo denne her. Kopierer det inn til mitt prosjekt. Det har jeg gjort allerede. Så da har jeg lagt det til som environment-variabler her. Et øyeblikk så skal jeg zoome inn. Lagt det til som environment-variabler. Og så har jeg en egen... Nå har jeg kjørt opp en next... Ja, jeg skal vise litt kode og sånt. Så det jeg da gjør er at jeg starter opp Firebase-applikasjonen i en Next.js-applikasjon. Ja, jeg brukte Next. Her kjører det inn, og så starter jeg opp de tjenester jeg ønsker, og så eksponerer jeg det ut. Og da er vi egentlig good to go. Nå ønsker jeg å legge til autentiseringsløsning i min webapplikasjon. Det jeg da gjør, er at jeg kan gå inn på authentication her. Get started. Og så kan jeg velge hva det jeg ønsker å tilby til mine brukere. E-mail, password, phone, anonymous, Google. De har mange ulike providers de støtter. Du har også muligheten til å legge inn custom providers som man skulle ønske. Jeg hopper over til min faktiske Firebase-prosjekt. Bare for å... Ja, her har jeg da lagt inn e-mail og password og Google som min... login-tjenester. Det er de login-tjenester jeg ønsker å tilby, og det så jo vi i applikasjonen vår her. Du har muligheten til å logge deg inn med ja, både e-postpassord og Google.
Og for å faktisk få det til å fungere, det eneste du trenger å gjøre, det ikke mye, i sign-up-tjenesten, så trenger du bare å lage en form. Jeg lager en form, og så kaller jeg på en handle sign-up-metode. Det eneste du trenger å kalle på, det denne metoden her, som kommer fra Firebase-biblioteket. De har en egen, eller SDK-en til Firebase. De har noe som heter Create User with Email and Password. Og så du good to go. Sender inn authentication som jeg eksponerer i config-filen min med brukerne e-post og passord. Og så, ja, så vi good. Og når det kommer til login, noe tilsvarende. Nå har jeg to ulike måter å tilby login på. Det ene jo med brukernavn og passord. Så da kaller jeg bare på den tjenesten med brukernavnene og e-posten og passordet. Og med Google så jeg nødt til å nye opp Google Provider. Og så kaller jeg på en egen funksjon som heter Sign in with pop-up. Hvor jeg da sender inn både autentiseringsobjektet pluss provideren jeg ønsker å signe opp med. Og så på en måte skjer alt automagisk baki der. Og så trenger du som regel en databaseløsning. Firebase har noe de kaller for Firestore. Det en NoSQL dokumentdatabase. Som betyr at du oppretter enkle dokumenter, og du har egentlig ikke et forhold til relasjoner. Ønsker du å på en måte ha noen relasjoner her, så er du nødt til å liksom utvikle det selv. Den serverless, selvsagt, for den ligger jo på Google sin cloud-plattform. Og så har den offline support. Det vil jo si at dersom du ikke på nett, og du prøver å legge inn noe, så vil de synkes opp mot Firestore så fort du tilbake. Så fort du online. I tillegg til det, så har de støtte for å vise real-time data. Litt av det vi så i eksempelet tidligere. Det var det noen som trakk på ja og nei. Men hvis du ikke ønsker den real-time-støtten, så kan du velge å droppe det. Så det litt sånn optional, litt avhengig av hva du ønsker. Og det som litt digg, da slipper du å lage en egen socket-løsning og på en måte ha en kompleks arkitektur på backend med litt Kafka eller andre teknologier med websockets som du eksponerer. Da. Du trenger ikke noe sånt. Firestore på en måte tilbyr alt det, og du får det veldig enkelt. Hvordan henter man ut noe data? Jo, det et par måter å gjøre det på. Så for å få den real-time-støtten, så kaller jeg på noe som heter OnSnapshot, som en egen funksjon som kommer fra SDK-en. Hvor jeg da gjør en query på en collection jeg har, som heter Messages. Denne queryen inneholder også en order by, fordi jeg ønsker å... glemte å si at dette her chat-meldingene, men det jeg da gjør at jeg går gjennom alle meldingene mine, chat-meldingene, og så sorterer jeg dem på timestamp. Og for hver melding så kaller jeg på data, fordi det den funksjonen jeg ønsker å kalle på for å hente ut selve payloaden min. Men også i den da, fordi den sikkert fint å ha i de tilfellene du ønsker å ha den. Hvordan ser det ut i admin-panelet? Eller konsolen? Når du oppretter en kolleksjon, så det jo, du ser jo kun tittelen til kolleksjonen, og en kolleksjon består enten av en subkolleksjon eller et sett med dokumenter. Så her har jeg et sett med dokumenter, alle har sine unike ID-er, og de har da en tekst og en timestamp. Jeg kan legge til nye kolleksjoner, jeg kan legge til nye dokumenter, og så, som sagt, jeg kan på en måte chaine det så langt jeg vil da. Og siden det ikke noen form for relasjoner her, så jeg selv nødt til å... det på en måte litt av ulempene da. Det sånn, det skalerer jo ikke særlig bra. Fordi hvis du begynner å få en kompleks datastruktur, så må du på en måte ha veldig komplekse collections, som kan neste på en måte ganske dypt da. Og,
Oh ja, det ikke på en måte særlig trivielt, men det på en måte fungerer ganske bra til enkle bruk da. Så ja, veldig enkelt å på en måte hente ut den dataen du trenger. Videre, som en webutvikler så ønsker jeg å hoste løsningen min i et eller annet sted. Firebase har jo noe som heter Firebase Hosting. Veldig enkelt å komme i gang med. Først så man må man jo installere Firebase in CLI. Det kan du enkelt gjøre med å kjøre denne kommandoen her. Og så er du nødt til å logge inn. Etter du har logget inn, jeg kan ta så vise det faktisk. Ja. Skriver jeg en login her, så vil den jo egentlig redirecte meg til browseren min, hvor jeg får beskjed om å velge hvilket prosjekt eller hvilken konto jeg ønsker å logge inn på. Og så kan jeg si Firebase init i prosjektet mitt. Når jeg sier Firebase init, så får jeg et sett med spørsmål og ting jeg kan velge mellom. Deriblant hosting. Det er ting jeg ønsker å ta i bruk i min applikasjon. Når jeg velger hosting, så er det bare å bygge prosjektet mitt. Så det jeg nå kommer til å gjøre er at jeg kan gå inn på index, og så endrer jeg på denne emojien her til hva ble det til? En sprøyte. går tilbake til terminalen her. Først må jeg jo bygge prosjektet mitt, en bundle, og så kjører jeg Firebase deploy. Jeg kan velge å deploye alt jeg har, eller så kan jeg spesifisere hva jeg ønsker å deploye. I dette caset så ønsker jeg kun å deploye applikasjonen min til Firebase Hosting. Da vi good. Går jeg inn... Ikke der. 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 Der er sprøyten min. Yes. Så er det noen tjenester jeg ikke rakk å ta i bruk, fordi jeg skjønte at når jeg drev det... Jeg har ikke lekt med Next.js før da, det er første gang nå. Så skjønte jeg at det er noe som ikke funket særlig bra med tanke på SSR og sånt. Men Firebase har jo også noe som heter Remote Config, for de som ønsker å tilby noen form for future toggling i sin applikasjon. Ja, fordi sånn det er da, er at i hvert fall for mobile applikasjoner, hvor det ofte er tungvint å release en endring da, så kan du for så vidt release, inkludert future toggling, en ny versjon av applikasjonen din, og så kan du vurdere å liksom togle den, enten for alle sammen, eller for en spesifikk gruppe. Og det har du muligheten til å styre med i under remote config her. Ja, har du muligheten til å legge inn ulike configs. Nå ser det ut som at jeg får til å fetche av en eller annen årsak, men det fikk jeg ikke til i går. Så jeg har valgt å fjerne den slotten, men du har liksom muligheten til å legge inn mye her da. En add-parameter, og så kan jeg legge inn defaults values, og så kan du på en måte i din egen applikasjon ha en sånn poller som henter verdiene i ny og ned da. Sett med intervall som du spesifiserer. Cloud storage, en egen bucket-løsning. Om du ønsker å laste opp filer, så har Firebase også støtte for det. Og det er ikke mer enn 3-4 linjer med kode for å få laste opp en fil. Da. Veldig enkelt å ta i bruk. Og så har de noe som heter Firebase Function. Ja, det er jo egentlig et sted hvor du kan samle litt backend-logikk der som du ønsker å ha det. Da. Så da skriver du funksjoner enten i JavaScript eller TypeScript. Og så deployer du det til Firebase. Så er det jo opp til deg om du ønsker å eksponere det som et REST API. Eller om du ønsker å trigge dem via en handling.
enten om det det kan for eksempel være at hver gang det dukker opp en ny registrering i løsningen, så kan det være en funksjon som lytter på den og oppretter et sett med en bruker, da, brukerentitet. Yes. Jeg går ut fra, at de koster så standarden til Google-pris. Google? Altså prisen for brukelsen av functions. Jeg kommer tilbake til det. Jeg skal snakke litt om prising til slutt. Og som en nettutvikler, så har du jo også et sett med tjenester som målrettet for apps. App distribution. Dersom du ønsker å teste en mobilapplikasjon du har, en applikasjon du har utviklet på enten Android eller iOS, så har du muligheten til å ta i bruk app distribution for å distribuere appen til dine testere. Da slipper du å på en måte ta det gjennom Apples App Store eller Google Play Console inntil videre. Fordi jeg vet at App Store har jo TestFlight, som er en alternativ mulighet, men det er en tidskrevende prosess å få ut en app der, for du må gå gjennom godkjenningsløypen. Google Console er for så vidt litt enklere, men App Distribution er superenkelt. Og da kan du også få veldig rask feedback fra dine brukere. De har også noe som heter Crashlytics, som er et feilloggingsverktøy, hvor du kan logge alle crashes og feil som oppstår i din applikasjon, enten om det er unhandled eller handled exceptions. Og så har du muligheten til å logge et sett med eventer frem til den feilen oppstår. I tillegg til er det real-time, da, så hver gang på en måte det skjer en feil, så vil den feilen synkes opp mot Google etter ikke så lenge. Og cloud messaging er også en tjeneste de tilbyr for å sende push-varsler til hvem som trenger å ta det i bruk, da. Både webløsninger, men det er jo mest spesifikt for Android og iOS-klienter, men de har også Firebase også på en måte lagt innsatte for at du kan sende push-varsler til webløsninger. Jeg tenker også å snakke litt om hva jeg har brukt, for jeg har jo brukt Firebase i en god del kontekster, både som en backend-løsning, men også enkelte tjenester, da. Så hos min tidligere arbeidsgiver så hadde vi en hvert år så skulle man nominere og kåre årets folk innenfor visse kategorier, da. Og da hadde vi behov for en voting-applikasjon. Vi ønsket kun å kode en frontend-løsning, så da endte vi opp med å lage selve frontenden, men vi brukte Firebase som en backend as a service, hvor vi tok i bruk real-time DB, authentication, storage og hosting. Det fungerte ganske bra, men i ny og ned, fordi den autentiseringsløsningen vi hadde da, i dashboardet til Firebase, når du kan jo logge med brukernavn og passord, men her skulle vi jo begrense loggen til de som hadde at domene.com i e-postadressen, sånn at ingen andre kunne logge inn. I tillegg til det så hadde vi en sånn fordi du kan også velge om du skal tilby passord løst til innlogging, og da får du som regel en mail. Så på en måte, vi opplevde ofte problemet at du aldri fikk den mailen, og da fikk vi masse mail som hvorfor får jeg ikke innloggingslenken, hvorfor jeg kan ikke logge inn i løsningen, bla bla bla. Og vi fant jo aldri ut av de greiene da, enn at prøv igjen om 30 minutter, så funker det. Så det var sånn, visse ting er intuitivt, andre ting funker ikke så bra. Vi har også hatt en snake-løsning, som ble brukt i forbindelse med Java og sånn, hvor vi brukte Firestore for å lagre poengsummen til spillerne, da. Og det fungerte ganske greit, fordi det er jo en veldig enkel ting. Jeg har også vært på to prosjekter hos både hos KLP og politiet, hvor vi har utviklet mobile applikasjoner, og da har vi brukt noen av tjenestene til Firebase. Så hos KLP Pensjon, KLP Pensjonsappen til KLP, der hadde vi jo en kompleks backend med utviklet med Spring Boot og alt det. Men vi ønsket å ta i bruk push-varsel-løsningen. Så tanken er jo at du får en event inn i din backend-løsning, og så skal den sende en push-varsel til hvem enn det måtte gjelde, da. Så det jeg glemte å si var jo at det finnes SDK-er til frontend-applikasjoner, men også til
backend-applikasjoner og backend-rammeverk. Og da det, du konfigurerer det opp på samme måte, og så kaller du på en spesifikk metode, sender det til Google, og så håndterer de resten for deg. Jeg synes det var veldig intuitivt, og det fungerte ganske greit. Ja, jeg var også innom et prosjekt hos politiet, hvor vi lagde en ren frontend-løsning. Den skulle konsumere et API Jonathan jobbet med, blant annet. Litt sånn artig coincidence, men... da tok vi brukt noen av disse tjenestene for å monitorere og sjekke hvordan appen opplevdes underveis. Blant annet App Distribution for å raskt få feedback fra politiet og testere. Men også Crashlytics, fordi appen vår var veldig teknisk, og det oppstod alt av rare mulige feil. Kort sagt så lagde vi en app for å lese data fra pass og ID-kort. Veldig kult, men også veldig, veldig mye som kan gå gærent da. Med tanke på ja, det tekniske. Men jeg synes det fungerte ganske bra, både med Crashlytics og App Distribution. Det liksom to tjenester jeg har vært veldig fornøyd med da. Yes. Så var det jo noen som snakket om pris. En ting jeg liker med Firebase, det at de har en veldig generøs free tier da. Å komme i gang med Firebase krever ikke at du er nødt til å legge noe kort informasjon eller alt, noe sånt. Jeg skal bare ta så google det. Pricing Firebase. Fordi jeg tenker at jeg bare viser det her direkte, men de har en no-cost-plan. Så du kan ta i bruk mange av tjenestene de tilbyr uten noe kost. Det eneste jeg ikke vet er hva de tar fra deg da, fordi hvem vet hva egentlig Google driver med. Kanskje du selger sjela di, og det er en grunn til at jeg ikke vil vise en demo av Analytics, fordi nå sier jo folk at Google Analytics er ulovlig, eller nesten ulovlig. Men de har i hvert fall en no-cost-plan. Veldig enkelt å komme i gang med, du trenger ikke registrere noe enn at det eneste du trenger er en Google-konto. Noen tjenester koster ingenting, mens visse tjenester har en prismodell i seg da. Så autentisering så kan jeg ha 10.000 autentisering i måneden. Etter det så vil det koste meg penger. Cloud Firestore også inkludert i FreeTieren, men der du kan på en måte lagre så så mye i løpet av en måned før du er nødt til å, eller per dag for så vidt, før du er nødt til å oppgradere da. Når det kommer til functions, så er ikke det inkludert i denne FreeTieren, så da er du nødt til å oppgradere. Men som de skriver her da, så koster det ikke noe før du har nått et visst antall med en visst antall grense. Og så er det jo på en måte veldig mye annet her da. Nå skal jeg ikke liksom gå gjennom Pre-styren, for det tenker jeg liksom at hvis det virker interessant for dere, så er det jo det noe dere kan sjekke opp. Men det er veldig mye du får gjort med Firebase in FreeTire, og du kommer jo ganske langt med hva enn du måtte gjøre da. Og litt av spørsmålet er jo, hvordan kan du øke produktivitet? Jo, det er sånn, jeg slipper jo å kode en backend, og det er en veldig fin SDK jeg kan bruke. Firebase Admin Admin-konsol er veldig enkelt å komme i gang med, veldig enkelt å bruke. Jeg synes dokumentasjonen deres er bra, mye bedre enn Amazon sin for så vidt. Men Firebase byr jo på noen ulemper også. Litt av det jeg sa til å begynne med er jo at Cloud Firestore har sine begrensninger. Det skalerer ikke bra, og jeg har jo hørt fra flere at det er sånn, du er jo litt støkk når du bruker Firestore da. Men det er jo litt av Firebase når du på en måte bruker Firebase, så låser du det seg til Google, så det er ikke liksom enkelt å flytte over dataen fra Firestore når du først har tatt det i bruk da. Jeg vet at du kan eksportere det til JSON, og så må du begynne å skripte litt og sånt, så det er ikke liksom, skal du migrere over data fra Firestore til noe annet, så kan du slite litt. Og så, som jeg sa da, jeg synes det er veldig fint å bruke til enkle ting, men skal du begynne å lage noe mer kompleks, så ville jeg vurdert å bruke noe annet.
Firebase Functions og Cold Start kan by på utfordringer i forbindelse med brukeropplevelse. Jeg husker ikke om det var i hvert fall en av de applikasjonene jeg var med å utvikle, hvor vi måtte vente i nesten et minutt før funksjonen ble trigget, fordi den måtte starte opp. Da bare klør vi oss i hodet, for etter det så går det jo fort, fordi det er jo den varm og kjører og ja. Så hvis brukeropplevelse er viktig, så vil jeg sørge for at funksjonen alltid gjør noe. Men det kan jo påvirke kost på sikt, da. Yes. Ja, vi har fått noen problemer med cold start, så har du fått noen løsning for det? Hvis det er noe at du kan holde inn varm eller noe? Ikke som jeg vet om. Yes. Hosting. Jeg støtter ikke SSR helt ennå. Jeg vet at det er under sånn eksperimentell fase, da, men jeg som drev og lekte litt med Next.js hadde litt problemer med å få remote config og noe som heter performance monitoring til å fungere, fordi SSR. Og så er det dette med Google Analytics. Er det ulovlig, er det ikke ulovlig? Vi får se hva datatilsynet, eller ja, vi får se hvordan det går fremover da. Noen alternativer til Firebase for de som ikke ønsker å ta det brukt, da. Amplify ble jo demonstrert i sted. Det er et veldig fint alternativ. Men to alternativer jeg har sett på er Supabase og AppWrite. Begge to er open source, og de kan hoste selv. Nå tilbyr riktig nok ikke AppWrite de samme autentiseringstjenestene som Firebase, men jeg mener at Supabase gjorde det. Så det finnes andre alternativer der ute, for så vidt open source, som du kan hoste selv hvis du ønsker å gjøre det. Ja, så på en måte, det jeg liker med Firebase er jo at det er veldig enkelt å starte med. Du kommer raskt i gang. Du fokuserer kun på din frontend-applikasjon. Jeg synes det er veldig god dokumentasjon også. Og admin-panelet deres er veldig enkelt å bruke, synes jeg da. Det var egentlig det jeg hadde.